gaan zo. Zo is dat. En uw vrouw, was het van Berlin? Nee? Op de op en dan er. Op. Daar, ik ben zo vriendje in de wet. Ja. Ja, seht op. Tøyler på hver sin side av huet. Ikke gå, det var du da sånn. Da, kom. Sånn, jeg kan stille opp. Sier du bare hit, da kommer han. Kan du ri ut I solnedgangen?
Vær litt nede. Stå rolig, bare litt. Ikke la oss stå sånn og klø seg, for da kan du fort miste balansen. Ja, nei, jeg prøvde å få til å gå med en gang, så. Vil jeg ikke la oss stå sånn. Bra. Nå virker litt sliten etter det går. Takk for 10 minutter i dag. Jeg har gått på i 7 minutter nå. Ja, såpass. Kanskje jeg bare må begynne å bli sliten for i dag. Ta en runde, så slutter jeg. Sånn, ja. Sånn, ja. Bra. Hoppa. Fotografer.